5, 4, 3, 2, 1, go! Udda! Vad är det med? Vad är det med kommer? Så här står vi på World Cup. Jag var här sist i 2019. Det var väldigt grej. Jag hade inte en massa gratis, men... Så vi gleder oss, Molly kjører... Ikke bom! Hopp skal gå fritsene. Og jeg skal kjøre alt utenom fritsene. Her filmer rotet ditt, liksom. Og jeg driver og pakker ut for en to dagers tur. Jeg rydder, ikke roter. Ja, hun rydder. Vi ankommer hotellet for 2 timer siden. Vi skal ha vår første trening nå om... 30 minutter, 40 minutter. I morgen er det podietrening, og så er det konkurranse på lørdag. Og så finale på søndag. Det er veldig høyt nivåer. Vi så hvem som har påmeldt. Det er liksom, det er som et lite VM, liksom. Det er liksom USA, Frankrike, Italia, Brasil. Se på disse bananene. Se, vi fant det på butikken. Se, så små de er. Denne World Cupen er faktisk også guttene med. Da har vi Peder, Harald, Jakob og Nore. Tror heller ikke vi får filme så mye av treningen her, bare fordi det kommer til å være helt stappet på treningen i dag, og det er litt sånn... kleit, kanskje, å ta opp kamera og filme. Da er vi kleit på første trening. Ja. Jeg tror den er samme alder som deg. Aldri? Ja, hun er like gammel som deg. Da er vi ferdig med første trening. Hvordan synes dere det gikk? Nydelig. Julene? Det gikk faktisk veldig bra. Nydelig. Antonio? Nydelig. Helt nydelig. Ja, da har vi i hvert fall hatt trening, og vi hadde ganske enkel trening. Da har vi bare rørt litt på apparatene og så tullet ut. Da har vi spist middag og sett noen episoder av Ikke lov å løpe hytta. Så skal vi legge oss. Klokka er sånn 10. Vi skal opp... 6:45 i morgen, fordi vi har konkurranse, eller oppvarmingen til konkurranse starter allerede 8:30. Da er vi på vei til hallen for podietrening. I dag skal vi ha en slash podietrening. Nei, podietrening slash vanlig trening. Det er liksom ikke ordentlig siden det er World Cup. Men vi skal jo turne på stort podie, så da må det til. I dag var det litt mindre folk her. Deilig. Da er jeg ferdig med podietrening. Ja. Hvordan følte du? Det gikk bra. Jeg tenker kjent på apparatet da. Den er så gammel ut. Ja, denne var ikke gammel, hvertfall. Den var umulig spesielt. Ja, vi hadde halvtime hvert apparat. Vi var fulle med Nederland og Luxemburg. Det gikk greit. Nå skal vi dusje, spise lunsj. Kanskje gå en tur til byen? Eller vi må gjøre noe i hvert fall nå, for klokka er bare 11:30. Jo, 11:30. Så jeg vet, i morgen vet vi ikke helt når konkurransen starter, fordi... Vi er trekking i kveld. Det kan være et apparat, og så pause 2 timer plutselig, og så et apparat, så vi får se. Ikke lov å løpe hytta. Går vi så en liten morgentur før konkurransen.
I dag er det litt regnete vær. Men det går fint, for vi skal være inne etterpå hele dag. I går fikk vi tidene våre. Så vi har første apparat klokken 3, andre apparat klokken 4, frittstående klokken 5:30, og bom er klokken 7. Så jeg har pauset frittstående på 3 timer, så da tenker jeg å gå på hotellrommet og, jeg vet ikke, slappe av. Så det blir en lang dag. Lang og koselig dag. Hodetrening gikk sånn midt på 3 i går. For å være helt ærlig, så litt spent på i dag, men det går nok fint. Og hvis ikke, så går det bra også. Det er litt sånn konkurranse for å starte kongsesongen, og ja. Da er vi klar for konkurranse. Enda igjen et fint lys.
hotellet vårt. Så vi kan ha egen makett hver dag. Ha egen DJ oppe på bordet der. Nei, oppe der. Dette her er fortjent etter en lang dag, Molly. Ja. Det er sånn at vi har fått skikkelig dårlig mat. Eller noe som faktisk har vært bra med den maten her, er den laksen jeg viser nå. Men de andre dagene har vi kan bare få servert en gang med kjøtt eller fisk. Og denne gangen har det vært sånn så liten tørr fisk. Eller så har det vært sånn så mye kylling. To sånne her klumper med tørr, flisetørr kylling. Så vi har liksom levd på bare carbs. Vi har hatt en veldig lang dag. Nå er klokka 9, og vi dro til hallen 2. Så vi har hatt en ganske lang dag. Vi startet med skranke, der gjorde jeg og Molly egentlig veldig bra. Jeg er på en måte veldig fornøyd, vi hadde ikke noen store mistakes som kom oss gjennom. Neste apparat var hopp. Der gjorde jeg en bra jushenko med helskru. Og så skulle jeg prøve årslags salto for første gang i konkurranse. Jeg gjorde det på podetrening i går, som dere kan se i videoen her. Og jeg har aldri gjort det i konkurranse før, og med konkurranseadrenalin og ja, gud vet. Men jeg glemmer jo helt at jeg kan ikke ta i på en overslags. Fordi hver gang jeg tar i skikkelig på en overslag på trening, så skjer det som skjedde i dag. At jeg går rett inn i overslagen sånn, og så bare, ja. Så jeg gjorde bare overslag til rulle. Jeg landet, og så fikk jeg mye fart til en rulle da. Så det ble ikke noe slags salto for meg i dag. Den loksen smakte veldig mye fisk i dag. Den smakte litt dårlig. Ja, den gjorde det, eneste. Det er sikkert den fra is da. Ja. Og så siste apparat var bom, salto. Det er den, jeg vet ikke hvorfor jeg hadde så åpen hofte, fordi den var egentlig ikke skjev. Så tok jeg hånda nedi, så jeg fikk nok 0,8 i trekk på den på saltoen. Resten av øvelsen er egentlig veldig bra. Jeg fikk 12,5 i karakter. 5 i D-karakter, som betyr at jeg mistet 0,3 D-karakter på oppover mitt, som jeg tydelig ikke fikk direkte. Jeg tror jeg kom på 10. plass, som betyr andre reserve, og hun foran meg har like karakter som meg, men høyere D-karakter. Nei, høyere E-karakter, så hun kommer foran meg. Fortell hvordan du følte det gikk i dag. Jeg er veldig fornøyd. Det var det som jeg skulle. Du var veldig flink i dag, Molly. Publikum, ja. Da skal vi til byen. Seifertårnet. Hola. Hola, señorita. Salud. ¿Cómo estás? Muy bien. Vi er klare for å se Tour de Eiffel for natta. Det er ikke så rart. Spesielt han der, jeg vil se på. Han må ha litt sukker i blodet sitt. Er du litt sliten, venner? Wow! Sist når vi var i Paris, så vi bare Eiffeltårnet på dagen. Men nå ser vi det på kvelden! Hallo? Je m'appelle Peder, j'habite en petit ville en Norvège. Samedi, j'arrive à Paris à samedi. Les compétitions sont très bien. Da skal vi sjekke ut, og klokka 12, nå skal vi se på finalene. Jeg er første reserve i bom. Så jeg må følge meg og sjekke om noen trekker seg. Vi håper det. Vi håper det. Jeg tror ikke det. Jeg var andre reserve i går, men så var det den første reserven trakk seg. Jeg vet ikke hvorfor. Så nå er jeg første reserve. Thank you.
endelig på vei inn i flyet etter en 3 timers ventetid i kø og hytte meg en tur. Vi skal mellomlande i København, og så skal vi endelig til Oslo. Og Maria tenker å avslutte vloggen nå. Det har jeg ikke sagt. Så like, subscribe, og så snakkes vi neste. Peace out. Ha det.